Jeg husker om at når det er nå. Det er det stender i King James at åren til herren er skuir år. There is nothing perverse in them. Det er ikke spilt ut av dem. Ikke avleia, ikke ferja løy, ikke krev godt. Og i åren til herren. Åren. Sjálv årene. Og jeg husker ofte om et år av føreskon som heter liut. At nek er liut. Det stender ikke i føreskon King James. Det året finnes det ikke. Så husker jeg hva det vi skriver her. Lie, eller i et, eller omlie. At nek er omlie. Og jeg leser King James, her stender past, eller overpast. Overpast, og i øynene året. Omlige. Jeg føler det i meg. Liut er en bastardur. Det finnes du malen, men jeg finner bastardarna og varnast her til via samarbeidet uslengst og førest, halda teg opp møt kornøren. År som uslendingar vil du flente etter, og i føreskån, er okkur gale, er akkurat, det har vært brukt, men det er ikke det beste. Det er underligt. Li ut. Og til endingen, hon definerar vesenene og øyne tinge. Ikke hva det er hent. Altså vi sier tallut, vi sier snedut, tallut, det er vermaten, det er vesenene tjatøy som vi snakker om. Men liut, ikke er liut. Nei, det er lie, eller det er omlie, eller enn bedre det er enda. Ta i utlendingar suttja til føresk året liut, så flenna der. Tog at ta mersker av utlenskon lielit, nekka som er lielit, lidukt, så flenna deg. Ja. Når tar sier boið, ta mersker byggve, fullmauta, enda, du vorst, det er betre. Men det beste er lie. Omlie. Det er det beste. Og det er det som stender i føreskrift King James. Det er rønt år, og skurst år. Særst man skal hukse om hvert året skjolt mersker. Det er fullt av åren som kommer opp, som vera brukt, og ein hatt i malen, men for det første å spåre det etter, så er det ikke røyn. Det er brukt, men det er avspåret. Det er egentlig kraugot. Det er ikke skur. Her er det til at man skal vreka til kraugoto, til spilte årene, og bare bruka til skur årene. Som vi sier der, årene til herren er skur år. Skur år. Som rønt silver, skurka i tjeiferer, og en braslovni av gjør. Du skal varvøyda teg, o Herre. Du skal være teg for hessi att og mever. Halleluja. Hatta stendur Salme 12, 6-6. Det stendur også jo i åretøkunnen 31, vers 4. Eller var det 30, vers 4? Nei, 31, vers 4. Hvert år skal god i skurst. Hvert år. Ja. Ja. Kan se der. Hva smørla minne? Så er du liut uge til endingen. Jeg sier det, Anne. Hun lyser hvordan akkurat er, ikke hvert er hent, men hvordan akkurat er. Tog er det så at hvis en nekka er liut, jeg vet vi sier at vi brukar det som at akkurat er enda, akkurat er lie, omlie. Men det er ikke det beste året. Det er det altså ikke.
Og det så när vi är normalt att visst först att gröja alla flötjena och finna fram till ta röjna, ta eviga, så det konstant. Och i en normalt, ta gänga 400-500 år till stadigvæk här, till ta bor här. Ta bor här, och han som huxar Lucinder, han skiljer det. Han skiljer det. Ja. Ja. Og så det år som kunne være missvisande. Til dømes måneder mellom bæra og bæst. Og under 1994 da kom flokkeren til mer fra Reykjavik, fra Myndlistaskolan her, kom han til Færjar. Det var da i Færjene 4-5 dager. Og så gikk vi rundt her i havnene og til Kirkebøer, og jeg visste meg rundt og så litt. Jeg og en annen føringer. Og de største av, når de hadde her frøst ut ur av flenna til de kom inn. De kom inn til inn av matstover og annet. Her stod av horene best starvsfolk. Og de merker nætje starvsfolk. De merker at de ber, sørst du? Og jeg kan da merke at det samme av førskon. Jeg vil berur, hette folk best starvsfolk, nøy øynans starvsfolk, bæra starvsfolk. Tog jeg vi brukt året best, jeg hadde ikke brukt det førskon, King James, kanskje øyna fyr. Og året menneska stendte bæra øyna fyr i førskon, King James. Øyna fyr. Ja. Her sender folk, og her sender mævur. Mævur merker i første leie kallmævur, og i øren leie menneske. Sars du året liot. Ta kjemur fra at loja, stunder loja, så det lie. Ja, stunder lio, og stunder littnar, etla littnar til akkurat som ter enda men ter omlittnar. Så det littnar, og ter farnar atter tog det sera godt år. Sera godt. Men sier du at nek liot, ja, så sier du hvordan det ikke kvært ikke hva det hent, men hvordan det nek liot. Altså, hva røyn du har lysa? Det liot? Nei, til omlige. Ikke lidukt. Til uslandske hotterna sier lielitt. Og her brukar vi da førskund for omlige. At nek lie eller omlige. Vi sier liot. Men hvis vi skulle sier ta uslandska lidukt av førskund, så det lielitt. Og legg mest til LIGT-endingene. Det sier noe om hvordan det heter lielitt. Det lyser vermatan, eller det lyser natturene og gjennom tinkje. Akkurat som lidukt UGT i LIGT. Tan endingen hun lyka. Tog det egentlig essenseren ui liot. Egentlig at det lielitt. Det det. Tog flenne uslendinger etter. Det nek ting i førskun som uslendinger flenne etter. Og jeg minnes det ødel. Og jeg vil lenge kjenne hukse om og grunde ut hva det Og jeg vil anta størst med undan tøymen åren. Det er eurøyn. Det er bare startar.